Og jeg må si, jeg kjenner mange flotte prester, og jeg preker også i en del kirker rundt forbi, og det er mange flotte prester, og de lider i sin sjel når det gjelder situasjonen i dag i kirka. Men når du leser da i Romerbrevet 1, så står det slik i vers 24, eller vers 23, hvor de byttet den forgjengelige Guds herlighet mot et bilde, en avbildning av et forgjengelig menneske, av fugler, firbente dyr og krypdyr. Hva skjedde på grunn av det? Jo, står det, derfor overga også Gud dem i deres hjertes lyster til urenhet, til å vanære sine legemer seg imellom. Så bytte de bort Guds sannhet mot løgnen, og æret å dyrke skapningen framfor skaperen. Det er jo rett inn i vår tid. Derfor overga Gud dem til skamlige lidenskaper. Kvinner bytte bort en naturlig samliv med et som er mot naturen. Og det samme gjorde mannen. Og så står det, og ettersom de ikke brydde seg med i Gud i kunnskap, så overga Gud dem til et sinn som ikke duger. Og det er jo det vi ser når det gjelder den oppløsningen som vi ser i dag i samfunnet og utover verden. Da tenker jeg på the grand old man borte i Amerika, Billy Graham. For 5 år siden, han døde jo nå, nær 100 år gammel. Og for 5 år siden så ble Billy Graham spurt, kommer Jesus snart igjen? Ja, sa han. Var tydelig på det. Så nevnte han ikke noe om Israel, nevnte ikke noe om antikrist, nevnte ikke noe om hunger, ingenting om jordskjelv, ingenting om mange av disse forskjellige tegn. Men Billy Graham sier, når jeg ser på det etiske og moralske forfallet i Amerika, i Europa, utover verden, da skjønner jeg, sa han, som har lest Bibelen igjennom mange, mange år, som har forkynt i mange, mange år, jeg ser det er en oppløsning, det er et forfall, det er et frafall innad i kristenheten, og det er en oppløsning i dag, sa han, i samfunnet, så det etiske og moralske forfallet, det vitner tydelig om at Jesus må komme snart igjen. Vi opplever i dag lottstider. Og jeg må si, jeg har sagt det de siste 10-12 årene, at det begynner alltid først med kirka. Det er kirka som får trykket først. Og så ser vi hvordan trykket da kommer på frikirkeligheten og lavkirkeligheten. Og så derfor trenger vi å forstå at den åndskampen som raser i dag, den går på akkurat dette med å fjerne verdiene. Og det koster i dag å stå for sannheten. Og derfor er det viktig for Guds menighet. Og la meg si det slik, 3 områder setter djevelen inn på i dag. Hvorfor raser kampen så mot Israel? Det er de som stadfester Bibelen. Hvorfor raser kampen så mot Guds menighet? For menigheten skal være sannhetens støtte og grunnvoll. Og hvis det løses opp, og det er klart i dag i kirka, nå inne, også er det veldig sterkt for tale inn i frikirkeligheten, dette med å vie 2 av samme kjønn. Og det er klart, hvordan kan du nedbe Guds velsignelse over noe Gud ikke velsignet? Men det var dette Rosemarie Köhn innførte når hun var biskop oppe på Hamar, så sa hun, Gud er kjærlighet, sa hun. Og dermed velsignet han all slags kjærlighet. Og dette har blitt et mantra inn i homobevegelsen, som de kjører veldig sterkt på. Men vi trenger å være klar over, dette er lovløse og lovløsheten som vi ser i dag, bare blir mer og mer åpenbart.